Ja, Erling, gratulerer med ett poeng mot Ajax. Det er et resultat vi skal være fornøyd med. Ja, altså vi ønsker jo her hjemme å ta tre på vår egen hjemmebane, men sånn totalt sett så er vel 1-1 et riktig bilde av kampen. Men omgangen ble ganske forskjellig med sett med Molde sin preg på kampen. Ja, i første omgangen så drar vi på oss for mange unødvendige pasningsfeil, så de får brudd på oss. Andre gangen får vi retta på det, og da tar vi kommandoen, og da kjører vi det. Nå er vi i ledelsen i gruppa med det eneste laget som har tatt en seier. Hvordan ser du på mulighetene fremover? Jeg tror det blir tett og tøft. Jeg ser stort sett alle puljene er jo tett og tøft, så jeg tror det blir, som jeg har sagt hele tiden, et rotteres i den gruppa vår. Det tror jeg. Så det blir tøft, men det er mulig. Og så har du en keeper i dag som du må si noe gode ord om. Ja, altså Iten er jo en ungen som har vært med oss en god stund nå og hatt en utrolig fin utvikling. Derfor satset vi på Iten når Ørjan dro. Det var et tøft valg, men det var et riktig valg. Det er en keeper som er virkelig i vinden. Ja, det må man si. Han klarte seg godt i Roar.